Velkommen skal dere være til den videogudstjenesten som er for barn og unge og til voksne alle sammen. I dag er en spesiell dag. Det er tre ting som gjør det spesielt. Kanskje flere ting også, men jeg tenkte på at det er valentinsdag i dag. Det er morsdag, og så er det fastelavnssøndag. Så jeg har lyst til å begynne med å si gratulere til alle mødre som hører på, og alle som har en mor. Gratulerer til dere alle sammen. Og så er det fastelavnssøndag, så det er snart fastetida. Så jeg håper at i den fastetida som kommer, at vi kan bruke tid til kanskje å faste, eller til å gjøre noe annet for å komme nærmere Gud og spesielt tenke på Gud og Jesus i den tida som kommer. Jeg har lyst til å snakke litt mer om valentinsdag. Det er kanskje litt fremmed i Norge. Det har vært her noen år at det har blitt feiret her. Men jeg vokste opp med å feire valentinsdag i USA. Og den er egentlig kommet fra noen som døde for Jesus, for sin tro på Jesus, kanskje 1800 år siden, 1700-1800 år siden. Så levde det en mann som var en helgen da, og han ble drept for sin tro på Jesus. Og det er kanskje litt rart hvordan det utviklet seg til å bli valentinsdag. Det er kanskje litt mer vanskelig å forstå. Men det har blitt slik at man, i hvert fall i USA, så sender man små kort til hverandre, spesielt som barn. Så i barneskolen så var det vanlig å sende kort at du enten lagde selv, eller som du kjøpte på butikken og sendte. Og så hadde vi fest på skolen da, for et par timers tid, og så skulle du gi en liten valentine, heter det på engelsk, til alle i klassen din. Og så var det slik at du kanskje prøvde å velge en spesiell fin en til dine venner. Og det kanskje så ut sånn, for eksempel. Kanskje du skrev «Be my valentine» på det. Og kanskje i hjerteform og sånn. Og det var på en måte å si «Vær min venn» eller «Vær min kjæreste» og sånt. Og jeg har lyst til å fortelle en liten hendelse som skjedde når jeg kanskje var i tredje klasse. Og da var det slik at man plukket ut, som jeg sa, kanskje den du synes var en spesiell kort til dem du likte best. Jeg gjorde også det. Men når jeg var kanskje i tredje klasse, så fikk jeg faktisk en veldig fin en fra en gutt. Og den gutten, han hadde valgt ut den valentine da, spesielt for meg. Og han hadde brukt lang tid for å bestemme hvilken en han skulle gi til meg. Og hvilken en, det måtte være dens beste. Så han ga den beste, han trodde, til meg. Men det som var litt rart var at jeg ikke la merke til det. Jeg forstår ikke at det var en fin valentine. Jeg forstår ikke det. Og han var en gutt som var ganske genert, og jeg overså det fullstendig. Grunnen til at jeg vet at dette skjedde, var at når jeg var kanskje 16 år, så spilte jeg basketball med hans søster. Og hun fortalte meg den historien. Jeg ante ikke at jeg hadde fått en spesiell valentine en gang. Og det tenkte jeg kan bare vise oss at noen gang er det noen som bryr seg om oss, og vi ikke la merke til det. Det kan være en annen i klassen, det kan være en forelder, en mor eller far. Kanskje vi også overser at de er glad i oss. Eller kan være til og med Gud. At Gud velsigner oss og gjør ting for oss, og vi fullstendig overser det. Akkurat som jeg ikke la merke til at jeg fikk en spesiell valentine den gangen. Jeg har lyst å lese noe om kjærlighet, siden valentinsdag handler mye om kjærlighet. Og jeg har lyst å lese fra det som kjennes som kjærlighetens kapittel i det nye testamentet. Det vil si 1. Korinterbrev, kapittel 13. Dere kan slå opp hjemme hvis dere har lyst. Ganske kjent kapittel i Bibelen, og veldig fin. Og jeg vil vise dere en enda bedre vei.
om jeg taler med menneskers og englers tunger, men ikke har kjærlighet, da er jeg bare drønnende malm eller en klingende bjelle. Om jeg har profetisk gave, kjenner alle hemmeligheter og eier all kunnskap. Om jeg har all tro, så jeg kan flytte fjell, men ikke har kjærlighet, da er jeg intet. Om jeg gir alt jeg eier til brød for de fattige, ja, om jeg gir meg selv til å brennes, men ikke har kjærlighet, da har jeg ingenting vunnet. Kjærligheten er tålmodig. Kjærligheten er velvillig. Den misunner ikke, skryter ikke, er ikke hovmodig. Kjærligheten krenker ikke, søker ikke sitt eget, er ikke oppfarende og gjemmer ikke på det onde. Den gleder seg ikke over urett, men har sin glede i sannheten. Kjærligheten utholder alt, tror alt, håper alt, tåler alt. Kjærligheten tar aldri slutt. Profetgavene skal bli borte. Tungene skal tie. Og kunnskapen får gå. For vi forstår stykkevis og taler profetisk stykkevis. Men når den fullkomne kommer, skal det som er stykkevis ta slutt. Da jeg var barn, talte jeg som et barn. Tenkte jeg som et barn, forstod jeg som et barn. Men da jeg ble voksen, la jeg av det barnslige. Nå ser vi i et speil, i en gåte. Da skal vi se ansikt til ansikt. Nå forstår jeg stykkevis. Da skal jeg erkjenne fullt ut, slik Gud kjenner meg fullt ut. Så blir de stående, disse tre. Tro, håp og kjærlighet. Men størst blant dem er kjærligheten. Skal vi be sammen? Kjære Jesus, jeg takker deg for den dagen du har gitt oss. Jeg takker deg for at du viser oss kjærlighet hver dag, Jesus. Jeg takker deg for menigheten og hver en som hører på nå. Jeg ber at du vil åpne ordet ditt for de som ser på nå. Og Jesus, jeg ber at du vil åpne hjertene våre så at vi kan ta imot. Takk for at du elsker oss så inderlig. Amen. Nå skal vi høre en pianostikke av Ingrid Lorentzen som heter Faded Valentine. Nå skal vi lære et vers utenat, og jeg har lyst at dere kan stå hjemme, så
Så vær så god og stå opp. Vi skal ha litt bevegelse, for det hjelper oss å lære det utenat. Så håper at dere står nå. Dere gjør det. Og så, den finnes i 1. Korinterbrev, kapittel 1, vers 18. Og det er ganske enkelt å huske, ikke sant? 1. Korinterbrev, 1, og så 18. Da er man myndig, ikke sant? Og så går det slik. For ordet om korset er dårskap for den som går fortapt. Men for oss som blir frelst, er det Guds kraft. 1. Korinterbrev 1,18. Og vi prøver en gang til. Og hvis dere ikke får det nå, så må dere stoppe videoen og prøve en gang til alene. Eller spore tilbake. 1. Korinterbrev 1,18. For ordet om korset er dårskap for dem som går fortapt. Men for oss som blir frelst, er det Guds kraft. Dagens historie finner du i Markus evangeliet, kapittel 8, fra vers 27 og fram til kapittel 9 til vers 1. Og du kan finne lignende historier også i Lukas evangeliet og i Matteus. Men jeg tar hovedsakelig fra Markus i dag. Jesus og disiplene drar fra Galilea og går nordover mot landsbyene ved Caesarea Philippi. Og her på kartet kan du se i det hvor det er i dag, omtrent hvordan det ser ut. Bildet på venstre. Og så ser du hvor Caesarea Philippi ligger. På veien dit så spurte Jesus disiplene, hvem sier folk at jeg er? De svarte, døperen Johannes, men noen sier Elia, og andre en av profetene. Og dere, spurte Jesus, hvem sier dere at jeg er? Og da svarte Peter med en gang, du er Messias. Jesus sier at Simon Peter er velsignet. Og at Gud hadde åpenbart sannheten til ham. Han fikk ros av Jesus. I Matteus evangeliet, der fortelles det mer om denne hendelser og hva Jesus sier til Peter på den tida. Men Jesus, han forbød dem strengt å snakke til andre om at han var Messias. Vi kanskje lurer på hvorfor han sa at de skulle ikke si noe til andre, at han var Messias. Hvis vi tenker litt hva som har skjedd frem til nå, så vet vi at Jesus har helbredt mange folk. Disiplene har også gått ut og helbredet folk. Jesus har mettet over 5000 mennesker på en gang, med bare noen få matbiter. Han har også mettet en annen gang over 4000 mennesker, med også noen få matbiter. Og dette var mirakler. Hvis det da ble kjent at Jesus var Messias, så ville de prøve sikkert å gjøre ham til konge eller et eller annet. Det vi kan kanskje si er at tida var ikke inne at det skulle bli kjent at Jesus var Messias. Og frem til nå også har Jesus snakket i lignelser. Det vil si at han har fortalt en historie som egentlig har en annen betydning enn det hva historien ser ut som at det handler om. På en måte en gåte nesten. Men nå begynte Jesus å lære dem rett ut at menneskesønnen, det vil si han selv, menneskesønnen må lide mye og bli forkastet av de eldste, overprestene og de skriftlærde. Han skal bli slått ihjel, og 3 dager etter skal han stå opp. Da tok Peter ham til side og ga seg til å rettesette ham.
kan tenke det, kanskje Peter synes det var ikke riktig at Jesus snakker slik. Vi kan tenke at disiplene tenkte, nå går ting riktig vei, ikke sant? Folk blir helbredet, folk får mat, folk følger Jesus, og de har kranglet om hvem skal være størst i kongeriket hans. De er, ja, ting går fint fremover. Og plutselig begynner Jesus å snakke om at han skal dø. Så Peter prøver å gi ham noen råd om det, at det var ikke bra å snakke slik. Men Jesus snudde seg og sa strengt til Peter, «Vik bak meg, Satan! Du har ikke tanke for det som Gud vil, bare for det som mennesket vil.» Her tenker vi at plutselig går Peter fra å få masse ros fra Jesus til å bli rettesatt av han, og faktisk han kaller han Satan. Han sier, «Vik bak meg, Satan!» Og det kan sikkert være vanskelig for Peter å tåle, men hvis vi husker hva Peter ble kalt til å gjøre helt i begynnelsen, når han ble disippel av Jesus, Jesus sier, «Følg meg!» Og nå plutselig går Peter først, og han prøver å lede Jesus, og sier, «Jesus, det er ikke den veien du skal gå.» Og da sier Jesus, «Vik, du skal gå bak meg, du skal følge meg, uansett om det virker vanskelig.» Og dette var kanskje en prøvelse også for Jesus, vil jeg tro. Akkurat når han ble fristet av Satan og gå en omvei fra korset. Men nå kommer det fra en venn, og han må si rett ut til Peter at han må stoppe det. Nå skal vi gå videre med hva som skjer nå. Og så kalte Jesus da til seg både folket og disiplene sine, og han sa til dem, «Om noen vil følge etter meg, må han fornekte seg selv og ta sitt kors opp og følge meg. For den som vil berge sitt liv skal miste det. Men den som mister sitt liv for min skyld og for evangeliets skyld skal berge det. Hva gagner det et menneske om det vinner hele verden, men taper sin sjel? Og hva kan et menneske gi som vederlag for sin sjel? For den som skammer seg over meg og mine ord i denne urå og syndige slekt, skal også menneskesønnen skamme seg over når han kommer i sin fars herlighet sammen med de hellige engler.» Og han la til, «Sannelig jeg sier dere, noen av dem som står her skal ikke smake døden før de ser at Guds rike er kommet med kraft.» Vi kan kanskje tenke på hvor det er. Jeg tror det var når pinsedagen kommer. Da kommer Guds rike i kraft etter Jesus oppstandelse. Når vi tenker på det verset vi har lært om at, hvis dere husker det, det var fra 1. Korinterbrev 1, kapittel 1, også vers 18. «For ordet om korset er dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst er det Guds kraft.» Og jeg tenker det var akkurat her at det første gangen Jesus begynner å snakke om hans død til disiplene sine. Og det virker som helt koko for disiplene på den tiden. Senere så forstår de det, og de forstår at det gir Guds kraft. Og når vi gjør den bevegelsen der, for oss som blir frelst, det her når vi gjør den, så kan det minne oss om Jesus gave til oss på korset, at han gjør det ved kjærlighet. Så vi kan tenke at denne tegnet er for kjærlighet. Skal vi prøve det en gang til som avslutning? 1. Korinterbrev 1:18. «For ordet om korset er dårskap for den som går fortapt, men for oss som blir frelst er det Guds kraft.» Skal vi be sammen? Kjære Jesus, jeg ber din velsignelse
over den dagen i dag. Jesus, jeg ber din velsignelse over menighet, over landet vårt, Jesus, og de i kommunen som styrer, Jesus. Jeg ber din velsignelse over dem, og jeg ber at de kan lage gode regler for oss, at vi kan bo i fred i Norge, Jesus. Jeg ber for de som er syke, har det vondt nå, som er alene. Jeg ber at du vil trøste dem. Jesus, jeg takker deg for kjærligheten du har for oss. Og Jesus, jeg ber at du vil hjelpe oss å forstå at du elsker oss hver dag. Og alt du gir oss hver dag, Jesus. Amen. Nå skal vi høre Hanna og Nora synger Under stjernene. Takk for at du var med og hørte på. Under stjernehimmel står jeg. Kjære Gud, kan du se meg? Kan du høre meg nå? En liten prikk, mitt hvite store, lille meg på snødekt jorde. Det er vanskelig å forstå, men Gud, du har sagt at du kan se meg. Og du har lovet å gå med meg. Du ser min tro, min tvil her nede. Du kjenner meg, og du kan se det. Under stjernene står jeg og prater litt med deg. Under stjernehimmel står jeg, alt er slik du passer på meg. Du vil alltid være nær. Et univers så helt utrolig gjør meg faktisk bare rolig, for jeg tror at du